morgen. Det er torsdag i dag. Det er det. Jeg har vært våken siden 8:45, men jeg har bare ligget i senga og slappet av fordi jeg fikk så vondt i går kveld, så er det i dag sånn typisk sånn dagen derpå vondt. Men det pleier å gå over ganske kjapt det, altså. Så vi får håpe at det gjør det i dag også. Jeg fikk et sånt innfall om at jeg ville bruke opp litt av det vi har i kjøleskapet, så jeg har lagd frokost til meg og Pia i dag. Brødskive med stekt sopp, rødløk og kål, med et stekt egg oppå og litt tomat. Det brødet vi har, det er det her. Grovt brød, havre, rik på D-vitamin. Det er fylt opp fire kaker på den grove skalaen. Grovheten er 81%, så jeg synes dette var utrolig godt brød, med tanke på at det var så grovt. Pia driver og tar bilder av en kamera. Si god morgen, Pia. Hallo! Eller, hallo! Så nå skal vi spise før frokosten blir alt for kald, og så skal vi få handla for farmor. Vi er på Fretex. Vi tok en tur på Fretex. Og vi fant ut at nå var det alt for lenge siden vi hadde vært på Fretex, så da må vi på Fretex. Ja. Alt er lurt. Ja. En lilla stol. Oi, den begynner jeg så gøy. Jeg er i favorittrommet mitt. Hva har jeg funnet? Jeg har funnet meg en bok som jeg har lyst til å lese. Ja, den har jeg ikke snummer på. Kult. Jeg har jo sagt at jeg har lyst til å lese mer bøker i januar. Neida, ikke i januar. Men i 2017. De her var fine. Eller de her. De er sikkert fine å drikke smoothie av og sånn, du. Da blir det Fretex innkjøpsvideo i februar. Men den kommer nok ikke til å komme før andre uka i februar. For første uka i februar er på en måte... Eller januar-februarskiftet, den er fylt opp. Jeg så det at håret mitt står jo seriøst til alle kanter, men det får gå. Fordi at da kommer, det er mat på mandag-video, det er bloggserier på fredag. Favoritter som tar to dager, og så har vi fått veggisboksen i dag, så det er jo en dag. Så da kommer den andre uka i februar, men vi skal prøve å være ferdig med så mye videoer som mulig til februar. Spesielt da i hvert fall den uka som Guru opereres, for vi vet ikke hvordan formen til Guru kommer til å bli med tanke på ork og... filme videoer og sånne ting, og det er litt kjedelig hvis det skal på en måte bare være meg på kamera hele uka. Pluss at jeg skal jo jobbe. Så vi skal prøve å være litt godt forberedt, sånn som vi har vært i januar. I januar har vi vært flinke. I januar har vi fått gjort akkurat det jeg og Guru på en måte sa at vi hadde lyst til å gjøre i hele fjor, som vi aldri ble nå. Når Guru tok den beslutningen i fjor om at vi skulle legge ut video hver dag, så sa jeg det at... Jeg sa vel på en måte at ja, greit, jeg sier ja til det, men da må vi være flinke til å på en måte filme mye de dagene vi har mulighet og liksom sånne ting. Det holdt vel to måneder eller noe sånt nå. Det var mye sånn dagen før filming i fjor. Ja, og det var jeg veldig, hadde jeg på å si, ikke strengt på da, men jeg var veldig bestemt på det i år, at det ville jeg ikke. Nå har jo vi to videoer mindre i uka, noe som faktisk har hjulpet veldig. Og jeg merker bare for det at jeg slapper av mer angående det. Ja, for i slutten av fjoråret så var du ganske stressa når du kom til dette her. Ja, jeg var veldig stressa. Og det har hjulpet veldig nå. Så jeg er veldig... For nå har vi jo hatt januar så å si ferdig. Ja, altså vi har vel filmet januar-videoene på to forskjellige YouTube-dager. Og det er det jeg vil at vi skal klare å fortsette med.
noen unntak da, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Vi har fått bokser og... Ja, ja. Så det er liksom sånn at... Og det har vært så deilig at vi har klart å holde det sånn, og hvis vi bare kan fortsette å gjøre det sånn. Fordi at når vi har en YouTube-dag da, og hvis vi har hele dagen, så kan vi fort få filmet 5-8 videoer. Og det er jo på en måte nesten, ja nå da, så er det nesten 2 uker hvis vi får filmet 8. Så hvis vi bare kan fortsette å klare å holde oss sånn som vi gjorde i januar, så tror jeg skal slippe å bli stresset, fordi at i hvert fall november-desember i fjor, så var jeg mer stresset enn jeg har vært på veldig lenge. Og det var ikke bare angående YouTube jeg var stresset, men det var det gikk utover. Fordi at jeg følte på en måte det at det tok såpass mye tid at jeg rakk ikke alt det andre jeg skulle gjøre. Og hvis jeg gjorde det andre jeg skulle gjøre, for eksempel hvis jeg var på jobb, så tenkte jeg, åh, hvorfor er jeg på jobb nå? Jeg har videoer jeg må få filmet. Det er jo litt ille. Ja, fordi at jeg kan ikke kutte ut jobben. Men det var bare at jeg var så stresset, og det er faktisk... Det er noen år siden jeg følte meg sånn, og det, jeg har ikke noe lyst til å ende tilbake jo, dit. For å si sånn, det her er jo bare for gøy, så på en måte, det her er ikke noe vi lever av, eller kan leve av enda, så nei. Hittil så er jo det her bare for gøy. Så men vi skal ha en veldig spennende giveaway i februar. Synes vi i hvert fall, vi har inngått et veldig morsomt samarbeid i dag. Yep, excited! Så det kommer da... i forbindelse med at vi skal legge ut en hva vi har i kjøleskapet på video. Så, yay! Det vi kjøpte i butikken i dag var en ganske stor dunk med naturell yoghurt som vi kan bruke til frokost. Og sånne ting, sammen med litt, enten litt banan og granola eller sånne ting. Så kjøpte vi da bananer. Vi kjøper alltid en sånn pose med First Price bananer, for det er billigere. Så måtte vi ha melk. Vi hadde brukt opp ketchupen vår, og Idun tomatketchup er absolutt det beste. Så skal vi ha, til middag i dag, så skal vi ha den cornflakes-killingen til Guro. Så måtte vi ha litt rømme, sånn at vi kan lage noen dipper. Og da kjøper vi bare den der Q-drømmelett. Druer måtte vi ha. Vi måtte fylle på eggdunken. Så ville jeg ha litt spinat. For jeg har tenkt å lage meg noen salatgreier eller noe sånt nå til middag en dag nå. Og da kjøpte jeg også den her. Den dressingen her er den absolutt beste dressingen jeg noen gang har smakt. Jeg tror den koster bare 19 kroner. Det er en ganske liten flaske. Men den er veldig flytende, så den holder lenge. Så jeg tenkte at jeg skulle bruke den til salaten jeg lager med spinaten. Ellers så tenkte jeg at jeg skulle prøve å lage en litt sånn vegansk, eller ikke vegansk, vegetariansk middag. Med å bruke søtpotet og litt spinat og litt andre grønnsaker. Så fikk jeg en Snapchat her om dagen. Av en av dere som sa det at man burde prøve de her. Og de fant jeg på Kiwi nå, så da måtte jeg selvfølgelig kjøpe med en. Så det er bare greit å ha i fryseren til man skal, hvis man trenger noe tilbehør en gang, eller bare har lyst på noe godt, så kan man ta opp litt chips. Så kjøpte vi First Price cherry tomater, og så kjøpte jeg meg 3 av disse frokostyoghurtene som jeg er så glad i, med melon og pensjon. De hadde ikke den store pakningen på Kiwi heller, så derfor kjøpte jeg 3 små. Ja, så vidt jeg vet, det eneste stedet jeg har sett de store av de pakkene her er på Rema. Så jeg får begynne å kjøpe... Ja, på meny. Så jeg får begynne å kjøpe det her enten på jobben til Guro eller på Rema, for det er mye billigere å kjøpe den store enn de små her. Da har vi filmet en first impressions, som jeg faktisk er veldig excited for at dere får se, fordi at det funket bedre enn jeg trodde. Men vi har i hvert fall filmet... First impression på den børsten her som vi kjøpte i Sverige sist gang vi var der. Det var vel kanskje det? Var det du var der før jul, da? Ja. Eller nei, for vi var der sammen med mamma. Gangen før der igjen, da. Ja, men uansett, nå skal vi filme at vi åpner Veggis-boksen, som da kommer til tirsdagen. It's the Veggis-box. Og vi bruker det flotte kameraet vårt. Det er jo så bra. Tid for en liten snack før vi finner noe lunsj. Det her er Louisville Vegan Jerky, som vi fikk i veggisboksen denne måneden her. Vi har nettopp åpnet den, som dere vet. Så da tenkte vi at vi skulle smake på den da, for det er sikkert morsomt. Det lukter beef jerky. Jeg skjønner jo at ikke det er det. Det ser også ut som beef jerky.
Det her var skikkelig godt. The moment of truth. Pia skal smake, og det var sterkt da. Veldig sterkt. Herregud, hva er det for noe med det her da? Åh, det er sriracha. Ok, jeg er med. Det smaker jo kjøtt. Ja, det smaker, altså, det smaker beef jerky liksom, men det smaker... Det her er sikkert veldig godt å ha i salat. Mhm. Eller i pita brød. Mhm. Men... The heat is kicking in! Ja! Guro smørte lunsj til meg. Brødskive med fiskepudding, og da har jeg ketchup og sennep under, fordi at det er liksom det beste med fiskepudding. Guro har... En hel haug med pickles og... Mayonnaise og julepostei. Ja. Det er godt da. Jo, men det blir sånn, den rå sjokoladen blir alt for sterk for meg, for det blir sånn mørk sjokolade. Du liker ikke mørk sjokolade. Jeg synes mørk sjokolade er godt. Ja, men da bør jo dette være fint for deg. Dette kommer da, så... Det fikk vi i veggisboksen i dag. Tekta med sjokolade gjort av ren oreste kakaobønner. Men han er jo innbrudssikker, han går på. Mamma, du må fortelle vloggen hva du skal i september, da. Hva jeg skal i september? Ja, i september så skal jeg en liten tur til New York. Oi, oi, oi! Sammen med noen venner. Med hoste. Og det gleder jeg meg veldig til. Nam, nam, nam. Ja. Var det godt? Mhm. Jeg synes det. Ja. Og da skal jeg være ordentlig turist. Nå har jeg vært i New York to ganger før. Mhm. Men denne gangen blir det litt annerledes. Så dermed så gleder jeg meg veldig til å oppleve det på dem. Jeg har jo noen tips å komme med. Ja, men vil du ha med deg speilreflekskameraet vårt, eller? Det er sånn stort, det. Ja. Ja. Du har ikke den lille... Ja, men du har lille... Ja, men det er jo bare videokamera. Ja, det er bare video, takke bilder. Nei, nei, for jeg tenkte at jeg måtte ha noe som... Jeg tenkte på kamera. For jeg... Tingen er at vi kan... Mobilen min er ikke noe god. Nei, for vi kan ikke sende med deg det, for det bruker jo vi til å filme videoer og sånt på. Det nye, mener jeg. Ja, nei, jeg var på det gamle, egentlig. Ja, men, ja, det vet jeg, men det tar ikke bilder, men vi har jo speilreflekskamera. Som du kan ta med. Ja, ja, nå vet jeg ikke hva jeg... Ja, men det, du vet ikke hvordan du filmer meg nå, eller om du filmer ikke. Nei, jeg vet ikke om jeg treffer deg en gang, ja, men... Nei. For det, du må, da må du bare kjøpe minnekort, liksom, men... Da får du tatt bra bilder, altså. Ja, så sånn at jeg kan få dem inn på dataen senere. Det er jo mye å dra på, da. Ja, men du har vel ikke tenkt å ha med deg veldig liten veske? Nei, ikke når man er... Nei, og det er nettopp det. Og så kan jeg ha den i håndbagasjen. Ja. Men jeg må bare huske på å ta det ut. Det er bedre å ha den i håndbagasjen enn i kofferten. Ja. Ja, men det er greit. Da må du bare lære meg dette her. Ja, ja. Så hadde det vært kjempefint. Så kan jeg være ordentlig turist. Da kan du være ordentlig turist. Og gå med kamera på magen. Og bare... Ja, for jeg fikk ikke tatt noe skikkelig bilder sist. Sånn her, en tur i oppvassemaskinen, Pia. Ja, hva er det for noe? Hva er det for noe? Det er en som vi har olje i, men nå har jeg liksom tømt den. Så kanskje vi bør ta den en rundt i oppvassemaskinen? Ja. Sånn at det vasker litt. Hvem snakker du med? Meg selv. Ok. Ikke varm nok den da, nei. Ja, men hvorfor har jeg begynt å filme da? Ja, det vet jeg ikke. Vi skal lage cornflakeskillingen til Guro. Den her har vi vist dere i en video før. Jeg tror det var en mat-challenge-video. Ja, men det var en challenge. Pluss at etterpå så skal Guro og mamma filme challenge. Mamma synes ikke vegan beef jerky var noe godt. Var det sterkt? Nei, ja, men det var greit å spise det sånn først, og så plutselig fikk du liksom litt nok. Okay. Var det noe annet der som var godt da? Noe av den grønne ballen. Nei, jeg tror ikke det er helt som grønne ballen. Eller? Ja, bortsett fra at den er lang og rød. Det lukter, hva skal det være oppi her? Det er organisk bios... Ja, grønne. Og uten jeg spiser. Ja, men hvis den hadde ligget på gata,
Du har tenkt, oi, her har en hund gått. Her har ikke eieren tatt opp det resten etter hunden. Den er en kniv, ja. Altså, hvis jeg hadde gått på gata og sett den her, så hadde jeg, der er en bikkje som driter veldig rett. Ja, men... Prøver vi de her. De her kan til og med jeg smake på. Men Pia, var ikke det noe du skal ha til å ha sånn... Åja, var det en sånn taste test, det? Nei, den ser ut som jeg må ha. Har du ikke to? Jo, for den, vi har jo fire av dem. Åja. Ja, men vi kan filme taste test etterpå, mamma. Her, kan... fruktnøttemix. Vi har jo nok av... Du kan være med på den sjokoladen og den her. Fruktnøttemix. Ja, vi har noen videoer vi skal filme etterpå. Du og Gud skal ta en challenge, blant annet. Såpass. Det er ikke farlig. Neida. Aldri noe som er... Det her er mer sånn søtt. Det er ikke noe som er farlig. Oi, dette her var bra. Ja, det er helt norsk, da. Det er helt vanlig Rema 1000 nøttemix. Koster 10 kroner. Det er kjempebra mellommåltid. Ja. Og så koster det bare 10 kroner. De har også cashewnøtter og chilinøtter, da, men det er sikkert ikke like sunt. Men de der er veldig bra. Tørka frukt er veldig godt. Ferdig tørka ananas eller tørka mango. For på fredag, jeg husker ikke når det var, som jeg hadde lyst på noe godt. Mm. Og så dro jeg på Rema, og så kjøpte jeg, og hadde jeg lyst på nøtter da. Men så tenkte jeg, og så visste jeg, du vet det der du kan ta i den bøtta. Mm. Det er farlig, altså, for det kommer fort. Ja, men det, så gjorde jeg det, for jeg visste, jeg trodde du måtte bare ta én ting. Oh, ja, nei, du men kan du blande. Kan jo blande. Kan. Ja, det er smågodt, bare nøtter. Ja, og det var en som gjorde, og så jeg det, så gjorde jeg det da, men jeg tok jo bare halve. Mm. Men jeg kom jo på over 60 spenn. Ja, men det er kjempedyrt. Ja, ikke sant? To. Gjennom seg. Sånn? Ja. Oh, Jesus. Ja, er du klar da? Ja, ja. Født klar. Det er jeg jo, men du fikk lov til å kjenne. Ja. Her er vi. På tide å legge seg, men før det så vil jeg og Gurba nevne det at vi på mandag så skal vi filme en Q&A som kommer ut i februar, og hvis dere har noen spørsmål så kan dere bare legge dem igjen i kommentarene på den videoen her. Vi har også et bilde på Instagram dere kan kommentere på, eller så kan dere sende oss på Snapchat eller Gobi eller hva det måtte være. Så hvis det er noe dere lurer på, så spør i vei. Vi kommer til å sortere ut spørsmålet litt den gangen her med det at hvis det er spørsmål, for nå har vi filmet i hvert fall 3 eller 4 Q&A til sammen, og hvis det er spørsmål som vi har svart på i en annen Q&A, så kommer vi ikke til å svare på den gangen her. I hvert fall noen av dem. Hvis vi føler på en måte liksom det at vi har svart nok på det, vi kommer til å linke de tidligere Q&A-ene i infoboksen under denne nye Q&A-en, så dere kan heller på en måte se på de gamle, for vi føler på en måte at det er dumt å måtte kutte ut spørsmål som vi aldri har blitt stilt før, fordi vi svarer på spørsmål vi har svart på i hver eneste Q&A-video tidligere. Men vi får se hvor mange spørsmål vi får inn og den greia der, men mest sannsynligvis så kommer vi til å gjøre det sånn. Nå skal jeg få redigert vloggen og så godt å lagt meg, og så ses vi i morgen. Natta!